sånn, kjære internett, og velkommen til min kanal som heter Voldelige Ole. Er dette den neste kanalen som kommer til å dø på norsk YouTube? Hvem vet? Men i dag så skal vi ta og sjekke ut en video som jeg kom over på min Facebook-gruppe. På Facebook-gruppa mi var det en til dere ser som har tipset meg om at jeg burde sjekke ut denne videoen. Og oh my god, var det bra at jeg sjekket ut den videoen. For dere som har vært i stund på denne kanalen, så husker dere sikkert det at for litt over et halvt år siden så lager jeg en video der jeg sjekket ut butikker som lager musikk. Hva er greia? Hvorfor har dere lyst til å ta livet ut av kundene deres? Men jeg har kommet over noen musikkvideoer nå som gir ordet cringe en helt ny betydning. Og nei, når jeg snakker om ny betydning, så mener jeg ikke meg som at Åja, det er du som er så cringe, Ole. Og jeg har sagt det før i mine tidligere videoer. Sett dere ned, for at dette kommer til å bli en fucking bumpy ride. Mange av dere som ser denne videoen sett nå og tenk Oi, sånn! Oi, det her blir helt jævlig. Jeg skjønner helt seriøst ikke hva det er med disse gamle mannfolkene, at ikke de skjønner at du ser ut som en jævla pedofil! Kunne du prøve å gjøre det litt mindre obvious? I'm selling to the customers to make them feel all right. I'm buying all these products with oh so much delight. I can help you find anything you could possibly want. Such ostentatious goodies that I can flaunt. Selling is service. And service is selling. Service is selling. And selling is service. Jeg er helt overbevist. Jeg er sikker på at de der to har en hemmelighet som kun de to deler i lag, der de har sex på lagret, mens ingen av de andre ansatte i butikken vet om dette. Hello there, Nikki. How you doing today? I'm in a good mood, and it's here. Trenger ikke å snakke så høyt! I've got a customer here that wants an ulu to buy. I'll send one right over. I've got plenty in supply. Og da har man så sett her i krigssona og ropa i telefonen. Ta følg med bakom venstre skulder hennes. I've got plenty in supply. Hello there, sir. I got some news for you. Your product is coming. It'll be here by 2. Det fjeset du lager når du ser at kelneren endelig kommer med maten din. Du bare vet at han fyren der, han viser frem dette videoklippet her når han er på date med en jente, bare for å vise hvor fett det er mandi han er som har vært med i musikkvideo. Sexsymbol. Liksom aldri feil når du skal lage en sånn amatørmusikkvideo. Dette så vi på Hei 19, og dette ser vi i denne videoen, og det er hun der ene jente som tenker at NÅ skal jeg få en internasjonal sangkarriere og vise frem mine ekte talent! Hello there, Jill. They call me Happy Pete. Happy Pete? Du kan ikke kalle deg selv Happy Pete! I came to the store to buy myself a treat. Do whatever. Drap deg selv. You look so unhappy that you're making me sad. I won't buy as much, cause now I feel bad. Selling is service. Service is selling. Jeg vil kategorisere det der som en jumpscare. Service. Wow, wow, ok, det er en pedofil bakom disken, ok. Bad. Selling is service. Service. Jesus, advar meg nå i det minste. Buy all your gifts here. Everyone will love it. I love spending money. It makes me feel so good. Look at all this cute stuff. Who cares if I should? Drap dere selv! Selling is service.
And service is selling. Service is selling. Er takta og biten i sangen for komplisert til at du klarer å holde den meget avanserte rytmen? Service is selling. Du klarer jo å gå i rytmen, så hvorfor kan du ikke ta i det minste å si ordene du skal si i sangen? I takt! Der var den musikkvideoen over, men, vi skal ikke stoppe helt der, folkens, fordi at jeg oppdaget det, at denne butikken her har også laget en julesang. En fuckings julesang! Og jeg er mitt ansvar verdig nok til at vi skal sjekke ut den musikkvideoen, og i dag, så skal vi alle dø unisont. On the first day of Christmas, my true love gave to me a sampler pack of wildberry tea. On the second day of Christmas, my true love gave to me two golden vials and a sampler pack of wildberry tea. Dette er første gangen jeg føler at ikke jeg må fake fram en latter i en video. Oh my god, dette er gull! On the third day of Christmas, my true love came to me three ulus, two gold vials. Jeg skjønner at dere sliter med å holde maska deres når dere filmer dette, for dette er helt jævlig. On the fourth day of Christmas, my true love came to me four calling cards, three ulus, two golden vials, and a sampler bag of wildberry tea. Det er derfor vi skal være glad for at vi har såpass gode pensjonsordninger som vi har her i landet, der folk kan pensjonere seg og ikke være en del av arbeidslivet og eventuelt musikkvideoer. For det stakkars gamle dama, hva de har lurt dem med på. On the fifth day of Christmas, my true love gave to me five Aurora light rings. Og daven, det var jo en Happy Pete i en meget besynderlig blowjob-vinkel, men ok. Det, han må jo ha noe å vise frem når han skal på date. On the seventh day of Christmas, my true love gave to me seven soaps a-smelling, six bears a-pooping, five Aurora light rings, four calling cards, Mr. Happy Pete cleans up, three ulus, three ulus. On the eighth day of Christmas, my true love came to me five Aurora light rings, four calling cards, three ulus, three ulus. Hvor er støttekontaktene til de som er med i denne videoen som kan stoppe dem fra å gjøre det her? Two gold vials, a sampler pack of Alaskan wildberry tea. Folkens, jeg tror vi bare stoppet det der, ok? Jeg klarer helt seriøst ikke mer nå. Jeg blir å flir meg ihjel. Men jeg blir å legge en link til disse videoene i beskrivelsen, sånn at dere kan se hele disse videoene. Og hvis dere har forslag på andre sånne videoer jeg bør sjekke ut, ta meld dere inn i Facebook-gruppa mi. Det står også link om det nede i beskrivelsen. Og som alltid så vil jeg takke dere for at dere har sett på denne videoen. Jeg setter veldig stor pris på det. Og om du likte denne videoen, ta sleng igjen en feit og våt tommel opp. Abonner på kanalen hvis du er fette ny her, og så sees vi i, som alltid, neste video.